Hei, det er Lars Monum, senior i naturen. Da har vi i Østmarka 360 grader på dette tårnet som nå har blitt mer og mer kjent for folk her på Kjerringøgda. Hva med tur på Kjerringøgda i dette været her? Jeg skjønner ikke at det ikke er flere ute. Så en tur på Vangen for å få seg en bolle. Østmarka leverer selv om det ikke er skiføre. Bare komme seg ut. Vi snakkes.